Aller først så må vi få litt sånn tak på hva dette store og liksom vanskelige og lange ordet allemannsretten, hva det egentlig betyr, og hva som ligger i det begrepet. Og til å svare på det, så har jeg med meg den aller beste, Bente Lier, som er generalsekretær for Norsk Friluftsliv, som er en paraplyorganisasjon for 18 store friluftsorganisasjoner her i Norge. Bente, du må forklare oss litt om hva dette ordet allemannsretten egentlig betyr. Det er enkelt sagt, så er det gratisbilletten vi har til å kunne bruke naturen, uavhengig av hvem det er som eier grunnen. Vi skiller mellom utmark og innmark. Innmark, det er hager og gårdsplasser og dyrket mark og så videre. Men alt det som ikke er innmark, der har vi i utgangspunktet en rett til friferdsel. Der kan vi plukke bær, vi kan gå, vi kan sykle, vi kan fiske i sjø, telte, campe, med noen restriksjoner. Og det er viktig å huske de pliktene som vi har til å vise hensyn. Blant annet så skal vi alltid ta med søpla hjem. Vi snakker ofte om sporløs ferdsel, som du var inne på, og som noen skal snakke mer om. Men også at vi tar hensyn til hverandre, og både når det gjelder støy og når det gjelder hvor nært vi camper, for eksempel. Så 150 meter fra hus, det må vi holde oss, men ellers er det en fantastisk rett vi har til å kunne bevege oss nesten hvor som helst. Og det er liksom for mange av oss nordmenn som har vokst opp her og blitt vant til at sånn er det. Vi tar det litt for gitt. Men hva har det, liksom, hva har det å si for norsk friluftsliv at det er sånn? Dette er en viktig del av vår kulturarv. Det ble lovfestet relativt sent, men vi har en veldig lang tradisjon for at vi skal kunne ferdes overalt. Og det er klart, friluftsliv er kjempeviktig for nordmenn, og vi ser jo det ikke minst nå i koronatider, hvor viktig dette er, at vi har et grønt tilfluktsrom som er åpent når så mye annet er stengt. Så det er ikke noen tvil om at dette er viktig for nordmenns livskvalitet. Dere heier på sånn forslag om å få dette her grunnlovsfestet. Så viktig er det. Fortell litt mer om det. Vi har grunnlovsfestet grunneierretten. Og i Norge så er det sånn at grunneierretten og allemannsretten, de balanserer veldig fint. Og når grunneierretten er grunnlovsfestet, så heier vi på forslaget som nå ligger i Stortinget, på at man på akkurat samme måten for å holde denne balansen, også grunnlovsfester allemannsretten. Nå har den da gått igjennom i første runde, og så er det sånn med lovendringsforslag at det må behandles to ganger. Så vi er veldig spente nå på neste stortingsperiode, og håper at det blir et flertall da, altså for å grunnlovsfeste også allemannsretten. Spennende. Veldig spennende. Det har jo vært et merkelig år. Og det er jo veldig mange vonde og vanskelige og krevende ting med det, at vi er i en pandemi, og fortsatt er i det. Men det har jo ført med seg noen gode ting. Blant annet at det har liksom dyttet oss ut i det fri, ut i naturen. Hva tror du det har hatt å si for oss i denne tida? Vi har spurt folk, da, og 9 av 10 sier at de er mindre bekymret når de er ute i naturen. Og det bekrefter også forskning. Det er ganske mye forskning som er gjort på dette området, som sier at vi trenger ikke å hverken gå høyt eller langt. Det holder med 10 minutter ute i grønne omgivelser, så skjer det noe med hele kroppen vår som gjør oss mindre stresset. Så det er ikke noen tvil om at dette har vært viktig for oss når vi har nå hatt denne nedstengingen i noen deler av Norge over veldig lang tid. Og det som også er ganske morsomt her, da, er at vi ser at internasjonalt så ser de til Norge og peker på vår bruk av friluftsliv i pandemien og spør om det liksom har vært da løsningen på hvordan man skal komme seg gjennom. Ja. Og motemagasiner, britiske Vogue, de sier nå at dette her er liksom det nye buzzwordet på samme måte som hygge har vært det, og sier at dette er en av de store trendene i 2021. Så vi håper jo da at alle de som nå har fått noen nye friluftslivsopplevelser, at det har vært gode erfaringer som de tar med seg videre. For alle vi som er veldig glad i friluftsliv, vi vil jo gjerne at enda flere skal få disse gode opplevelsene og lære seg å bli glad i å være ute i naturen. Ja, og selve liksom grunnmuren i det er jo allemannsretten, for da kan vi bevege oss stort sett fritt. Og jeg tenker at det må også være interessant for andre land å liksom få et innblikk i det friluftslivet vi har muligheten til å bedrive, da. Nå er det ikke bare Norge som har allemannsrett, det er også en del andre land som har det, men vi ser jo også
noen trusler i Norge mot allemannsretten, som man også ser en del steder i utlandet. Det være seg at man ser tendenser til at man noen steder begynner å ta seg betalt. Man ser at noen steder så bygges naturen ned, at det bygges ut, som gjør at det blir mindre natur. Vi ser at det noen steder er stengsler. Og så er det også at vi ser at dessverre så er det en stor ulempe med at det har vært så mye bruk nå, og det er at det er ganske mange som, det blir større press på naturen, og det er ganske mange som er ute og litt uvant med å være i naturen, så vi ser at det dessverre har vært en del forsøpling. Så det er kjempeviktig at vi nå både jobber mot nedbygging av naturen, og jobber mot betaling for å være i natur, men at også hver og en av oss passer på disse allemannspliktene som handler om å ta hensyn til naturen. Nå blir det mest sannsynlig en sommer hvor de aller fleste av oss, kanskje alle, blir i Norge og kommer til å bruke friluftslivet på nytt. Hva vil du si til oss som skal ha sommerferie i Norge og skal ut i det fri? Aller først så sier jeg at det gleder jeg. Det er jo fantastisk mange flotte steder man kan være. Og ha gode, fine opplevelser med venner og med familie. Og i og for seg alene også. Jeg liker veldig godt å være alene ute i skogen. Men jeg vil også si at ta hensyn. Tenk på naturen. Tenk på dyrene som er der. Tenk på de andre som er ute i naturen. Og pass på at det er like fint for de som kommer etter deg som det var da du kom dit selv. Tusen takk. Til deg, Bente.